her, så det blir veldig spennende faktisk å se hvor lang tid vi bruker. Men jeg tror det blir gøy når vi liksom kommer der hvor vi har funnet den helt riktige modellen, og så bare... Vi holder på med å bygge en kjøkkenhage på Alna-senteret. Så nå driver vi og lager det som skal på en måte være rundt for å kunne beskytte grønnsakene og buskene og sånn. Jo, det er det. Den strukturen som vi nå holder på med, det er det som skal holde den hekken her. Så vi skal lage et gjerde, nesten som skal gå rundt i kanten på hele taket. Som da, hvor det skal være busker oppi noe som vi kaller pallekasser, og vi lager blomsterkasser av paller. Og så er det villblomsteng, og her skal det være bier. Nei, vi har tatt opp noen paller, og så har vi tatt ut noen spikere fra de gamle pallene, så vi driver og resirkulerer her. Klar, ferdig, gå! Heia, heia, heia! Er det hele eller bare én? Hele. Det fine her, da. Her skal vi da plante i dag. Fylle opp med jord. Så nye frø. Hva sier du? Hei, hei! Så her kan vi sitte og hvile oss litt når vi... Blir sliten. Når vi blir slitne. Får gjerne servert litt is og kaffe. Vi skal ha så forskjellige asiatiske grønnsaker, tror jeg. Og de plantene du så i går, husker du hva var det for noe som sto der inne? Var det... Nei, jeg så ikke. Jeg tror det var tomatplanter i hvert fall. Her kommer det tomater til høsten. Hvor er vi igjen nå? Tøyen. Hva slags tilknytning har dere til Tøyen-senteret? Jeg jobber her. Jeg har jobb her. Ja, hvor mange tror vi skal høre? Ja. Det er kjempeskikt i pallene, det er gjenbruk, det er miljøvennlig. Alle de flotte fargen, blomsteren, alle bruker det så bare røyesett på. Overalt det er barnevennlig, lav, noe. Og her kan vi sette kulene på alle mulige måter. Jeg synes det er perfekt. Egeberg parsellhage. Mm. Og hvor er parsellen din? Her. Det er her. Alt det vi ser rundt oss. Ja, ja, ja. Og du er naboen vår. Ja. Hva syns du om at vi kommer hit og har med oss ungdommer og... Jeg syns det er en strålende idé. Dette er jo et fantastisk sunt og hyggelig aktivitet å drive her. Jeg tror de alle har godt av deg. I dag skal vi plukke bringebær. Se på alle de bringebærene som er modne. Du har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 av de små, og en av de store isboksene. Og så en liten med sukkererter. Er du fornøyd med dagens fangst, eller? Veldig. Ja. Det er kjempebra. Det er helt utrolig hvordan det bugner hver gang. Så ser jeg det masse. Jeg tror det er flere vi kommer til å holde på noen uker til. Ja.